Det var krise i markedet. Ett av to teknologiselskaper hadde gått konkurs. Det jo mye nytt og mye usikkerhet rundt hva det akkurat skal gjøre. Da jeg på vei til første dag ute hos kunde, så i dag skal jeg ut til Fornebu og besøke Ace. Det blir veldig interessant å se hvordan det å være der ute, og bli bedre kjent med de og den jobben jeg skal gjøre som UX-designer der ute. Jeg har gått industriell design på NTNU og tatt master i interaksjonsdesign derifra. Konsulenthverdagen min går ut på at jeg sitter hos kunde. Akkurat nå gjør jeg mye brukertesting, discovery, prøver å forstå egentlig i alle dager hva det prosjektet Jeg har jo alltid kjent på dette med løsninger som kanskje har veldig gode tekniske løsninger eller har veldig god funksjonalitet, men ikke nødvendigvis så enkelt å bruke. For meg så handler det om at hvis jeg kan gjøre andres liv litt enklere, litt bedre, litt morsommere, så det på en måte det som driver meg og i forhold til designdisiplinen. Nå det Mad Night hos Itera. Vi skal ha masse lynforedrag fra forskjellige fagområder. Så skal jeg inn og høre på Jens, som skal snakke om performance test on steroids. Det gleder jeg meg til. Da jeg var nyutdannet, så var det litt andre tilstander i bransjen enn det nå. Den beryktede internettbobla.com, den hadde akkurat sprukket. Først og fremst så må jeg si at med utgangspunkt i hvordan situasjonen var i markedet, så var jeg utrolig takknemlig for å ha fått en relevant jobb. Det var krise i markedet. Ett av to teknologiselskaper hadde gått konkurs. Så det var faktisk arbeidsledighet blant utviklere og teknologer når jeg var nyutdannet. Vet du hva, når jeg begynte å jobbe, så hadde vi faktisk cellekontor. Så jeg husker at jeg satt og var litt sånn ensom ute på cellekontoret mitt. Men ganske raskt så fikk jeg god kontakt med alle de nye kollegaene mine. Den gangen så var det ikke noe sånn spesielt fadderopplegg, sånn som vi har i Itera nå. Det var egentlig bare å få en maskin og sette seg ned og få et oppdrag og begynne å jobbe på det. Uffa meg, det synes jeg Nei, så langt så synes jeg egentlig at overgangen fra å være student til å bli konsulent, eller graduate sånn sett, det har gått ganske greit. På mange måter så det en forlengelse av studiehverdagen, bare kanskje mer strukturert. Så blir det jo veldig spennende å kunne få omsatt det man har gjort i teori og gjort det ved mer på en måte kunstige situasjoner gjennom prosjekter i løpet av studiet, og faktisk kunne omsette den kunnskapen og kunne bruke det på reelle caser. Noe av det som jeg tror kanskje grunnen til at den overgangen har gått såpass bra som den har gått, nok også den oppfølgingen vi har fått fra Itera. Jeg har vært veldig takknemlig for at vi aldri sendes ut på vårt første prosjekt alene, men at vi alltid sendes ut med noen som har erfaring og som kan hjelpe oss å få den ballen til å rulle også ute på prosjektet. Så i dag så jeg på vei opp til kontoret vårt i Nydalen. Nå skal jeg på første level up-opplegg. Så det altså vårt interne kursopplegg i Itera. Noe av det mest spennende med å være konsulent at arbeidsoppgavene så varierte. Fra å være med å skrive tilbud, til å levere på et forprosjekt, til å være med å bygge en ny digital tjeneste. I Itera så jobber vi for at det skal være så korte beslutningsveier som mulig. Og vi jobber aktivt med å involvere folk i prosjekter. Jeg akkurat ferdig med første dag hos Ace her ute på Fornebu. Så det har vært veldig bra. Litt bedre kjent med bedriften. Så gleder jeg meg til å begynne å komme litt ned i grøten etter hvert. Begynne å forstå problemet litt bedre. Det jo mye nytt og mye usikkerhet rundt hva det akkurat skal gjøre. Jeg føler at jeg har fått en ganske god innføring i hva det som forventet av meg, og også på en måte realitetene rundt i hvilken grad man kommer ut på prosjekt med en gang, eller om man starter med å gjøre interne prosjekter. Og det har vært ganske klar og tydelig informasjon, og også god forberedelse i forhold til utfordringer med den rollen i for eksempel i møte med kunder, og de forventningene av hva det som ligger rundt den rollen. Nå vi på Engø gård på Tjøme. Vi her i noe som heter Boost-program, som et opplegg for Iteras graduates. Så vi har hatt litt sosialt opplegg, litt teambuilding første dagen, og så har vi de siste 2 dagene nå jobbet med en case-løsning, hvor jeg har blitt delt opp i forskjellige team, som tverrfaglige, både for å bli kjent med hverandre, og bedre kjent med hverandres roller,
hva det er vi gjør, hvordan vi samarbeider. Det jo akkurat dette med boost, og gi det en skikkelig pangstart på karrieren sin i Itera. Vi vil jo at de raskt skal komme opp og stå, og bli dyktige konsulenter som kan levere verdifullt arbeid til Itera sine kunder. Det beste med Itera så langt, det tror jeg nok må være den tilhørigheten jeg allerede har fått. Får inntrykk av at de oppriktig bryr seg om meg da, som på en måte enkeltindivid, og en ting på en måte sørge for at jeg best rustet til å gjøre den jobben jeg skal gjøre, men også sørge for at jeg trives, sørge for at jeg motivert for de prosjektene jeg gjør, motivert for det arbeidet jeg gjør, og bare generelt det de får til gjennom å virkelig bry seg om folka sine.